Det er fryktelig trist når vi som optikere ser barn som kanskje går i 4. eller 5. klasse på skolen og ikke har lært seg å lese. At man ikke har funnet ut at man rett og slett trenger briller eller kontaktlinser. Det første de som driver med utredning av lese- og skrivevansker ber om er en synsundersøkelse. Vi vet at veldig mange barn i ungskolealder er langsynte. Og noen av de langsynte barna kan kompensere for langsyntheten sin på egen hånd. Har ikke nevneverdige plager eller ubehag med det. Mens andre barn med langsynthet klarer ikke i tilstrekkelig grad å veie opp for det ved å fokusere. Og når man bruker mye energi og krefter på det å fokusere, så blir man slitne, kan få vondt i hodet, eller det kan føre til nedsatt konsentrasjonsevne, som igjen påvirker blant annet hvordan man kommer i gang med det første skrittet å lære seg å knekke lesekoden. Det første vi gjør er å ta en grundig synsundersøkelse, snakke med barna og finne ut hva slags utfordringer og plager de eventuelt har. Og det kan være ting de ikke har tenkt på selv som synsrelatert. Det kan være at ordene rører på seg i boken, eller at de ser ut som de ikke står stille. At ordene er klare og uklare litt om hverandre. Fokuset kommer og går litt. Det kan være hodepine eller slitenhet som de ikke selv har tenkt på at kan skyldes synet. Da kommer det for en dag. Da finner vi ut av det. I forbindelse med skolestart og før barn begynner på skolen, så er det viktig at foreldre tar med barna sine til optiker og får undersøkt synet. For det er vanskelig å vite om barnet ditt vil få plager eller konsentrasjonsvansker som følge av syn. Og det er ikke så lett å kunne måle eller evaluere det som forelder.